Ja, velkommen igjen da til oppgjøret mellom Start og Halmstad. Dere har gjerne hørt speaker annonsere lagen, men for sikkerhets skyld så skal jeg òg gå gjennom de sammen med dere. Start stiller jo nesten totalt forandra i forhold til kampen mot Guys. Jonny Christiansen står i mål, erstatter Kenneth Høie. De fire bak Christian Follerås, Jesper Mathisen og debutant Birger Madsen. Rolf Daniel Vikstøl, han er igjen fra laget som spiller 2-2 mot Guys, spiller venstreback. Fire mann på midten, Morten Hestad til høyre, Solomon Novello og Ola Dapo spiller sentralt, og til venstre finner vi Espen Hoff. Jeff Cunningham skulle ha spilt, men gjør ikke det, og inne kommer hospitanten Jonas Werner. I sammen med Mats Stokkelien. Halmstad stiller med Kalle Jonsson i mål, Victor Jung, Richard Majar, Mikael Rosén og Kutim Bala er de i det bakerste leddet. På midten Robson, Da Silva og Anel Raskai. Kristoffer Tydell er inne på laget, og til venstre finner vi Mikael Gørlitz. De to spissene er Ricardinho og Joe Cissé. Start har altså spilt 2-2 mot Guys, og Guys slo Halmstad i går 1-0. Leder denne gruppen da Guys med 4 poeng. Start kan komme opp på like mange poeng med seier her over Halmstad. Skulle de vinne 1-0, så vil faktisk talt Start og Guys være helt likt både i mål og antall skårede og innbyrdes oppgjør. Og da ble det mest sannsynligvis loddtrekning om det resultatet skulle være at Start vinner 1-0 i kveldens kamp. Har jo bytta ut nesten hele laget, Knut Tørum. Kleiven, Bruer Hansen, Knutsen, Børøvsen, Ernest, Orst, Høie, Avni Pepa, Bård Borgåsen. Alle sammen er ikke oppå her. Det er Espen Hoff som har fått kapteinspinnet. Halmstad spilte i går, har òg gjort en del endringer i sitt lag. Robson Da Silva er utpå. Cissé kom jo innpå i gårsdagens kamp, det samme gjorde Ricardinho. Fin brytning, og så er det et soleklart frispark som Toppe, kveldens kampleder, ser. Men Børøvsen som er på vei oppover og blir takla. Av Richard Majar. Ovello mot Mathisen. Ja, det er en fint inn, og det er en brukbar mulighet. Allerede etter 2 minutter. Follerås som får den muligheten. Slenger fram en fot, men når aldri ballen. Follerås som erstatter Knutsen, som ikke hadde noen heldig opptreden mot Guys. Så ser man at det er Hoff som går inn og spiller hengende spiss, og Jonas Werner spiller venstre kant. Både Hoff og Werner har muligheten til å kunne rullere på de rollene. Stokkelien på løp. Majar rydder unna. Med seier her så vil
Halmstad spiller en bronsefinale. Tapte altså 1-0 fra Geis i går kveld etter en sen scoring av Abdulmar Rahman. Dette er godt gjort. Kutjumbala. Svagt innlegg av Görlitz. Start har jo skal vi ta med denne her muligheten her, for der er det faktisk straffespark vel. Nei! Det er frispark utover for situasjonen før. Så ut som dommer Toppe var på vei inn for å blåse straffespark. Men ikke de store protestene. Skada i fallet der Morten Hestad. Får behandling. Er oppe på føttene igjen. Raskai. Hoff. Tar med seg Follerås. Oi, så er det en voldsom klinsj der mellom to spillere. Det er Ovello og Follerås som går i klinsj. Det går heldigvis bra. Fikk seg en skikkelig smell der, Kristian Follerås, men er oppe på føttene igjen. Fin ball fra Ola Dapo ut mot Espen Hoff. Kommer Morten Hestad. Det blir dyttet kraftig over ende der Hestad får selvfølgelig frispark i duell med Bala. Hoff skal slå den. Har jo sterke hodespillere start på laget i dag. Madsen og Jesper Mathisen er to av de. Og den treffer vel Stokkelien som hedder utenfor fra 6 meter. En stor mulighet, og bør vel treffe mål der, Mats Stokkelien. Kampens første store målsjans har altså Start fått ved Stokkelien. Brytning av Görlitz. Får Ovello på ryggen. Madsen er ute og bryter. Og pådrar seg et frispark. Sissé. Går ut der sammen med Robson da Silva. Bala kommer opp utvendig på en overlapp. Blir følgt.
Husker Robson i går skjøt et frispark fra en lignende posisjon, og da skjøt han langt over mål. Mulig det er Cissé denne gang. Ja, det blir det. Skyter over mål. Litt merkverdig måte de gjorde det på. Gikk jo nesten skulder til skulder inn mot ballen. Jonny Kristiansen står i mål. Alexander Lund Hansen er småskada. Sliten i føttene sine. Får hvile denne helgen. Kenneth Høie sitter på benken for Start. Opp mot Hoff. Strålende passning fra Jesper Mathisen. Werner. Ola Dapo med en fin passning ut til Vikstøl. Innlegget på første. God klarering av stopperen Mikael Rosén. Han forsøker på gjennombruddet fra Hoff. Fine tendenser i startangrepet. Madsen vinner i duell mellom de to lange, lengste spillerne på banen. Var jo flere sesonger i Sandefjord, Birger Madsen. Var innom Vålerenga. Er veldig hurtig, Birger Madsen, til å være såpass høy. Misse Jonas Werner ballen. Og samme gjør Robson. Pådrar seg å logge et frispark. Så er Morten Hestad nede for telling. Står i knestående, er helt svimmel og har skikkelig ubehag, Morten Hestad. Fikk jo en ispåse på hodet i den duellen hvor folk ropte på straffespark. La oss ikke håpe at det er noe hjernerystelse eller noe mer alvorlig. Har trøbbel Morten Hestad.